Og mamma traff Alf, så skjønte vi en gang at det var meningen at det skulle være dem to. For mamma, hun en veldig energisk, sprudlende person som har en tendens til å sveve av gårde uten å finne igjen bakken. Mens Alf litt mer jordnær. Han har beina godt plottet ned på jorda. Selv om han har sine drømmer, han også, for all del. Han har alltid hatt noen drømmer som han liker å få oppfylt. Og mamma hjelper til å dra han av gårde til å få dem oppfylt. Og det samme gjør han med mamma. De holder hverandre stabil. Mitt navn Alf Ringdal. Dette kona mi Inger Falkevik. Vi har bodd her nå i Lillestrøm utenfor Oslo siden 2008, når vi flyttet fra Ålesund, som ligger på vestkysten av Norge. Ja, altså Norge jo et trygt land å bo i. Det så trygt som det kan være i sånn som verden blitt i dag, ikke sant? Maten god. Vi har mye god mat i Norge. Litt mer fisk i Ålesund kanskje enn vi har her nede. Stort sett så finner du det ganske likt matalternativ, uansett hvor du i Norge i dag. Vi liker å gjøre ting, vi liker å gjøre veldig mye sammen faktisk. Som jeg sa, vi ikke bare mann og kone, vi også gode venner. Så jeg liker å fiske. Jeg liker ikke å fiske. Ellers vi veldig glad i å være sammen med familien og barnebarna, og det tar jo masse tid, som bare morsomt. Da får vi i hvert fall lov å være barn igjen, du og egentlig. For 3 år siden så ble jeg innledet av et firma som heter Nordic Academy til å gjøre en liten jobb med å holde et kurs som skulle vare i 6 uker. Og nå har det vært der i snart 3 år. Og det handler om enkelt og greit å hjelpe andre mennesker. Det en veldig meningsfullt og givende jobb og en lærerik jobb som jeg har per i dag, så jeg kan kombinere med min Morinda-virksomhet. Klart at i min alder så går ikke ting helt av seg selv lenger. Du må gjøre noe ekstra, ikke sant? Som å drikke maksen, som å trene, som å være litt opptatt av kostholdet ditt. Sånn en tirsdag da, så trener jeg zumba. Mandagen så jo det yoga, og så det skeipuls, og ja, sånn. Lørdager har vi som regel en gang i måneden et lørdagsmøte i Sandvika med kollegaer, der vi møter og treffer mange andre kollegaer som driver på med det samme som oss i Norge. Inger og Alf blir jeg veldig inspirert av. Vi har veldig nært samarbeid, det jo Crossline, men vi jobber veldig tett sammen. Så vi har møter sammen, og vi har lange samtaler, stadig. Jeg føler virkelig at vi hadde et bra møte i dag, et inspirerende møte. Jeg føler at det kombinert med min andre jobb også, at vi prøver å få dem til å snu om og tenke på hva det jeg kan gjøre, i stedet for å tenke på hva du ikke kan gjøre, til å få butikken sin til å vokse, og utholdende til å holde på så lenge som det kreves for å få det til, for å lykkes i butikken sin. Vi startet med Morinda i 1997. Så vi hadde en ganske kraftig vekst i Norge i den første perioden. Det var det, og det var mye på nysgjerrigheten, på det som var nytt, og det var en veldig kraftig vekst. Som varte noen år, det gjorde det, og så begynte det å flate ut litt i en liten periode. Og så gikk det litt ned, og så gikk det litt opp igjen, og så gikk det litt ned. Jeg har den meningen at things happen for a reason. Og jeg tror at det når du går gjennom noe som vanskelig, noe som tøft, og som der og da står for det som bortimot uløselig, så målet mitt det å komme sterkere ut av det, at det skal... Så nå vi absolutt på vei til nye høyder igjen i Morinda. Det ser jeg absolutt frem til, og vi ser en veldig bra utvikling fremover. Vi ser en veldig bra vekst i firmaet. Navnet ditt var igjen, det var Åshild, ja. Ok, det som avgjørende i denne virksomheten her, med å jobbe med denne måten, med denne virksomheten, det at du utholdende. Du holder på lenge nok til at du klarer å få det til. Så utholdenhet en veldig viktig bit av hele virksomheten. Og den eneste måten du ikke lykkes på, det ved å slutte. Og det aldri et alternativ. Nei. Nei.
forutsigbar når du har et sånt yrke som jeg har. For ingen dag er lik, og det er jeg veldig glad for. For på den måten har du mer frihet og kan tilbringe tid sammen, reise sammen, være sammen med barnebarn og jobbe med mennesker som jeg liker veldig godt å jobbe med.